skal bygge verdens fineste bo. Det må lages akkurat passe til to. Kvister og litt mose blandes ihop, slik at reiret blir en passende grop. Natten kommer, da går alle til sengs. Hvile er vel det som nettopp nå trengs. Natten kommer, da går alle til sengs. Hvile er vel det som nettopp nå trengs. Hvile er vel det som nettopp nå trengs. Og natten kommer, da går alt til sengs. Hvile er vel det som nettopp nå trengs. Og det blir bra! Siste kvist skal snart monteres på plass. Siste kvist skal snart monteres på plass. Mosen, den blir reirets egen madrass. Mosen blir en madrass. Natten kommer, da går alle til sengs. Hvile er vel det som nettopp nå trengs. Hvile er vel det som nettopp nå trengs. Natten kommer, da går alle til sengs. Hvile er vel det som nettopp nå trengs. Natta. God natt.